I DDSCAD 15 introduserte vi intelligent speilvending av objekter, hvor du kunne speilvende nesten alle symboler og objekter, samtidig så alle egenskaper ble beholdt. I DDSCAD 16 har vi lagt denne utrolig nyttige funksjonen enda bedre. For eksempel inkluderer speilvending nå og koblingsbokser. Og i tillegg til elektriske komponenter kan du nå også speilvende føringsveier. Dette inkluderer kabelstier, tomme rør og stammer. Med andre ord, så fra nå vil ingenting bli utelatt. Den optimaliserte speilvendingsfunksjonen i DDSCAD 16 vil gjøre deg i stand til å fullføre prosjekt med mange repeterende oppsett enda raskere enn før. Ønsker du å se flere videoer som dette, abonner på kanalen vår og klikk på klokka for å få varslet om nye videoer.